dag 3 med julastaren. Altså søndag I dag. Nå skal vi prøve å få gjort mest mulig denne helgen. Vi har fått gjort ganske mye. Så planen å senke den toppen her. Så begynte vi på lørdagen da å... ...dose ut den kulen her. Og fylle I holda. Fylle I den holda. Og samme her oppover. Fylle I holden ifra kulene. Og ja, rett og slett få profil på det. Senke laveste punkt her sånn at vannet kommer ut. Da som I bakkant der. Fikk løftet der og fått fall hele veien ut. Så nå holder vi på med siste rest av den ryggen som har gått hele veien ned her. Den var jo bra mye høyere. Så fyller vi I holdet her. Og så det da videre å løfte fra laveste punkt her og ut den veien. Og for så vidt den veien også. Det mulig blir å bruke den kulen I bakkant her til å fylle herifra og den veien. Så laveste punkt her skal jo løftes cirka en meter. Så skal jo gå ganske null der borte. Så det jo en del masser som skal flyttes fortsatt. Personlig så føler jeg nesten jeg blir tullet I høyet av å se på fall hele tiden. Det jo mye lettere nå, I og med at vi har den svære holda. Den har holdt på der borte, på laveste punkt, så var det vanskelig å vite om de gikk oppover eller nedover. I hvert fall når forskjellene blir små. Men det gikk.